Sterk starten, da er vi i gang med finalen av Biri Allround 2011. Nummer 6, Sean Trott, er som vanlig rask ut fra start. 6, Sean Trott blåser til tet. Nærmest følger nummer 8, Moon Dreamer. Det er 6, Sean Trott, 8, Moon Dreamer nærmest. Deretter nummer 1, Newsvin, som utvendig har 5, Lopez. Og nummer 10, Ronald Starr. Deretter nummer 9, Victoria Leilock. Borte er nummer 2, King Centaurus. Ut av den første svingen med nummer 6, Sean Trott. Følges der av nummer 8, Moon Dreamer, par lengder ned til nummer 1, Newsvin, som følges av nummer 10, Ronald Starr. Deretter følges av nummer 5, Lopez, etter 10, Ronald Starr, 9, Victoria Lillock, første 5, 9, 7. Runden igjen til mål med nummer 6, Sean Trott. 8, Moon Dreamer følger ryggen, deretter nummer 1, Newsvin, som ryggen har 5, Lopez, og nummer 10, Ronald Starr, så 9, Victoria Lillock. Hun demper litt på tempo nå i front, Torne Tunbull bak nummer 6, Sean Trott. 8, Moon Dreamer i ryggen fram via anspor lengre bak. Nummer 5, Lopez ut bak den med nummer 9, Victoria Lillock. Så går nummer 8, Moon Dreamer ut et spor. 6, Sean Trott, 8, Moon Dreamer nedover den siste langsiden. Deretter nummer 5, Lopez, første 1000, 13-3. Inn på den siste svingen så er det kjøring mellom to hester. Det er 6, Sean Trott, 8, Moon Dreamer. Par lengder til nummer 9, nummer 5, Lopez. Så er det over for nummer 6, Sean Trott, 8, Moon Dreamer, som danser unna. Nummer 8, Moon Dreamer, rykker unna. Har fått en 10-15 meter til nummer 6, Sean Trott. Vi har sporene lengre bak, nummer 9, Victoria Leilock. Men ut mot oppløpet så handler det om nummer 8, Moon Dreamer. Nummer 8, Moon Dreamer, er helt overlegen her i finalen av Biri Allround 2011. Han drar med seg 120 000 kroner i dag. Nummer 8, Moon Dreamer, opp på annen med nummer 9, Victoria Leilock, tredje til nummer 6, Sean Trott.